Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Donkey Kong Country Tropical Freeze til Nintendo Switch. Yes, vi er på den syvende fuckings øya, altså, eller som jeg liker å kalle det, ekspertverden. Det er seks verdener i basegamet, og vi har nå spilt absolutt alle levelene, fått tak i alle Kong-bokstavene, og fullført de og på å si ekstra levelene som har vært på de forskjellige verdenene, hidden levels, eller hva du skal kalle de, secret levels. Og da unlocket vi Secret Seclusion, for vi fikk tak i alle de der, har jeg tilgang til å se på de, de der ruins-greiene, det er ikke figurines, ikke, ok, det står ikke her. Ja, det står et eller annet sted at vi har fått tak i alle de, i hvert fall det vi får, ruins, for å fullføre absolutt alle levela på hver eneste verden. Jeg skal prøve å klare meg på de tre ekspertlevelene her, og jeg har gjort det før, men det var utrolig vanskelig, så jeg har ikke planer om å ta opp litt mer i kveld, bortsett fra, eller i tillegg til det her, men jeg har en liten følelse på at det her kommer til å bli såpass vanskelig at det her er det eneste jeg kommer til å orke i kveld. Men vi får se, vi tar hvertfall starter på første levelet her, Levitation Station. Og jeg tror de er, siden de er ekspertleveler, så tror jeg det her er, det er ikke noe checkpoints her, jeg tror de er veldig gjerrige på det. Så vi får se hvordan jeg kommer til å gå. Jeg har ikke varmet opp før det her, så det her kan gå veldig gærent, eller det kan gå veldig bra. Vi ser. Starter i hvert fall med en tønne som ikke vi trenger. Vi, ikke sant, levitation, og vi starter bra. Og vi klarer akkurat å redde oss inn. Det var veldig overraskende. Jeg håper det er checkpoints her, men jeg har en liten følelse på at ikke det er det. Oh crap, det her er ikke bra. Jeg er for tregg. Jeg vet jeg er for tregg. Åh! Ok, hva nå? Hva nå? Hallo? Ok. Og så tilbake da, eller? Hvor skal jeg? Bah, crap! Ok, jeg klarte meg overraskende. Det var ikke særlig bra heller, men bedre enn det jeg trodde. Jeg, oh fuck! Hørte jeg fucka opp ganske med en gang, men det gikk veldig greit. Startet i hvert fall å hoppe på disse. Det er litt annerledes når du vet hva som kommer. Før du forbereder deg litt bedre i hvert fall. Og klarer vi å lande der, ja. Det gjør vi. Så kommer den her, ja. Jeg driter. Altså, det har jeg sagt før. Jeg sier det igjen. Jeg driter i de puslebitene. Det gir jeg så blanke effi. Ok, der spawner du der, ja. Stemmer. Vi får se hvor mange forsøk jeg trenger på det greiene her. Jeg glemte at jeg skulle til høyre. Jeg skipper den. Åh, mamma mia, dreit i sk... Åh, det er så flaks! What? Ja, det var for tidlig. Åh, det var bra. Vi skal ned der. Bort her. Oh my god, du kødde her. Åh, det her er ikke bra. Jeg liker ikke det her. What the f... Unnskyld meg! Åh, nei! Ah. Ja da. Det her kan bli en lang kveld, for å si det sånn. Holy crap. Det er ikke nødvendig å ta den der. Ok, vi prøver igjen. Let's try this again. Og hvis jeg virkelig feiler sånn 30-40 ganger, og som jeg selvfølgelig ikke håper på, så tar jeg selvfølgelig og redigerer, så at dere slipper å se på 30-40 dødsfall, og at videoen blir over en time lang, liksom. Det skal dere få lov til å slippe å se. Åh! Men skal jeg bare hoppe videre for å aktivere... Nei, egentlig ikke. Åh! Skal vi komme oss opp på den gangen her? Ok, ok. Her ja, den var litt bedre. Very good. Au. Jeg må si at jeg ikke likte akkurat den biten her. Det skal være ærlig å si, for jeg liker ikke at jeg svever så jævlig. Men jeg må bare være kjapp. Og komme meg opp på de forskjellige plattformene. Dette er siste, tror jeg, ja. Opp på den. Og så... Nå? Jeg vet ikke! Ah, fuck! No! Nei! Nei!
nei, jeg prøvde å redde meg selv, og så er det en... Fader. Skjedde der da? Jeg traff en eller annen spiky shit, eller jeg vet ikke selv hva som skjedde. Ei, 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 ok. Å, oh, fuck. Går bra. Ok, litt grann av bananer. Du kan få litt liv tilbake. Er ikke liv... du kom på litt dumt sted. Å, oh, crap. Ok, den biten der klarer jeg sånn passe greit nå. Som sagt, jeg er ikke så veldig fan av den biten her akkurat. Jeg blåser i den mynten. Blåser i de myntene. Ja, jeg fikk den allikevel 400. Jesus Christ! Sikkert at jeg hadde såpass mange. Jeg kan egentlig bare hoppe direkte opp på den. Jeg trenger ikke den under her. Jeg vet ikke om jeg blir skadet hvis jeg går for høyt opp, jeg. Men ja, vi skyter oss videre i hvert fall. Skal jeg prøve å ikke... Å, der du... Bæææ! Skulle jeg lande der? Det visste jeg jo ikke! Visste du ikke at det var én liten side hvor ikke det var spike-dritt? Brrrr. Det er som jeg sier, de har ikke noe checkpoints her, som er litt dritt. That's kind of poop. What it is, what it is. Jeg går alltid for langt på den! Jeg får bare at den spåner litt lengre bort, og så... Gjør den ikke det, og så blir det kleint, og så er jeg død. Bæsj. That's poop. Og igjen så er det veldig frustrerende å spille den samme driten du har spilt. Samme biten, burde jeg si, av et level du har spilt før. Når de ikke gidder å gi deg checkpoint, så er det det som skjer. Ok, den lander her. Der, ja. Det var litt bedre hoppa av meg. Ok, vi prøver igjen. Å, dæven, det var nesten for tidlig. That was almost too soon. Men jeg skulle nesten ønske at det var mulig å ta save states her. Det går jo an på andre maskiner, holdt jeg på å si. Det går det der, men ikke her, gitt. Hvis jeg klarer å hoppe opp på den igjen, så slipper vi å ta den i midten der. Nei, jeg visste det. Jeg spurte om det i sted. Og det stemte. Hopper du fight, så er du fucked. Jeg lander på den. Jeg bruker uglene. Jeg driter i plattformene. Så skyter vi oss bort hit, ja, og plutselig er vi langt unna. Oi, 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 jeg driter i den. Er det mye som skjer her? Veldig mye, og veldig mye, Jesus! Fuck de spikesa! Fuck de spikesa! Nei! Hvor langt er det level her, da? Fucking shit. Fader, ass. Ja, ja, vi kom litt lenger da, men der var det mye spikes og drit, ass. Det er helt sikkert. Ja, ja, fikk et ekstra liv da. One extra laugh. Ok. Lander her, ikke sant? Ja, cirka. Det var nesten jeg hoppet for. Lite der, for kort, heter det. Åh. Ok, ja. Oh, bow! Ma bow! Ba-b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 a
gangen der.
den tar meg med ned, ja. Det er jo litt bullshit, da. Åh, du kødder. Jeg visste ikke at de spikes-dritene tok deg med ned hvis de traff deg på toppen, holdt jeg på å si. Traff deg i huet. Spikes hadde tenkt bare... You come up with me. Ok, jeg tar et forsøk til, og hvis jeg feiler her igjen nå, så kutter jeg til det runnet som jeg klarer det, rett og slett. Og så skal dere huske hvilke run-nummer det er, så skal jeg si det. Men da har vi brukt 10 minutter allerede på det courset her, uten å klare det. Og da, som sagt, skal dere få lov til å slippe å se at jeg feiler. Ja, vi tar og klipper til det runnet jeg klarer det, for det der var... Nå ble jeg bare verre, så ja. Rulle på de. Æsj. Okay, vent på den. 1, 2, 3, 4, og så må jeg på Sonja. Sonja, det funket bedre. Der, ja. Ok. Hvor mye mer er det nå? Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, det her er ikke greit. Oh, det her er ikke greit. Her er ikke greit. Målet er et her. Oh, takk og pris. Oh, det er en tønn her også. Holy fuck. Ok, det var ikke meningen å treffe den. Men vi klarte det. Tok 15 minutter. Not bad. Jeg driter så jævlig de puslebitene, men vi må gjøre på sangen. Må få med den der på slutten. 5 minutter, not bad. Jeg hadde en liten følelse på at det kom til å ta enda lengre tid, men det gjorde det ikke, heldigvis. Så det var den. Da snur den seg. Ja vel. Ok, vi går til nummer 2, ja, det er til venstre. Rocket Rails. Oh, fuck, det er en sånn rocket-bane. Oh, nei. Jeg husker ikke de banene her, for det er så mange år siden jeg spilte det greiene her. At jeg husker ikke den her. Jeg kan huske at den siste var ganske vanskelig. Jeg er ganske sikker på det. Men Rocket... Åh nei, jeg synes jeg kan huske at den her var jævlig vanskelig også. Høres i hvert fall ikke bra ut. Så langt, ikke noe Rockets. Helt greit. Åh, det der er ikke greit da. Jo da, det er så greit at det... Det går så bra. Åh! Ok. Ok. Motherfucker. Der ja, der kom... Nei, what? Åh, der... Ok. Jeg trodde det var rakett, men det er mer minecart. Åh my god. Ok. Åh my god. Hå! Shit. Det virker veldig som et vanlig level så langt. Det kan ikke stemme. Fuck, de puslebitene, altså. Jeg driter så jævlig i de. Åh, nei. Stay away. I do not want to deal with you. Come on. Ikke noe checkbooks. Åh, din motherfucker. Ikke noe. Ok. Ok, ok. Åh, det her er ikke bra. Åh, det her er ikke bra. Åh, fuck.
Holy shit! Unnskyld meg! Unnskyld meg! Ok. Der traff jeg endelig rocket-greiene. Hva fader er det som skjer? Jeg må bare kjøre på. Jeg kan ikke stille spørsmål! Jeg må bare... Må bare kjøre på. Oh my god, oh my god, det her er ikke bra. Hehehe. Åh, oh, din motherfucker! Ah! Oh my god! Fisk? Hvorfor er det fisk? Faller den sammen? Nei, ok. Jeg faen meg lurer. Ok. Åh, jeg er så nervøs. Ok. Åh, oh, shit. Ok, ok. Da sier jeg veldig mye ok, men det er det eneste jeg har å komme med akkurat nå i... Dette intense vann og enn. Det her er for noe. Det er fisk. Det er flyvende plattformer. Jeg klarte det på første forsøk. What? I'm a goddamn pro, bitches! Yeah! Første forsøk. Wow. Ja, ikke sant. Første forsøk. Og igjen, jeg driter så jævlig i de puslebitene. Bare jeg klarer levela, så er jeg fornøyd. Og det er heldigvis ikke Kongbo. Vet du, er det det? Stod det DK der nå? Nei, DK er vel ikke bokstavene, er det det? Å nei, det er vel ikke Kongbokstaver her også? DK, hva er det det betyr for noe? Er det seriøst? Jeg har ikke sett den eneste bokstaven enda, har jeg det da? Jeg håper at det er et annet symbol for det. Ja, det... Åh, takk og pris. Åh, herregud, nå begynte jeg faen meg lure om det var kongbokstaven på det levelet der også. På de levelene, mener jeg. Men det er stjerne som indikerer kongbokstavene. DK er det der... Er ikke det sånn time et eller annet greier da? Åh, takk og pris. Nå ble jeg jævlig nervøs en periode. Men heldigvis så er det ikke det. Det er puslebiter, og så er det time. Og da klarte vi bane nummer to, når han, vi klarer det siste nå, så kommer den apa-statuen til å forene alle de der ruins-greiene, eller artifacts, eller hva fader det heter for noe. Ok, med første forsøk på denne, det er fader ikke dårlig, ass. Ok, siste level nå, absolutt siste level, folkens, er Crazy Clouds. I faen og stolt jeg er at jeg klarte det på første forsøk, ass. Der følte jeg meg jævlig svett. Jeg blir en litt svett faktisk også, in real life, av den greiene her. Det er jo så intenst. Og du skal, det skal være så perfekt hopping til tusen. Ok, siste level nå. Absolutt siste level. Crazy Clouds heter vel mappet her. Let's fucking go. Vi tar det her på første forsøk også. instant karma. Der bare kjørte jeg på, jeg altså. Jeg var ikke klar over at jeg måtte vente, nå tenkte jeg bare speedrun, og så... Nei. Ok, jeg må jo vente. Der. Sånn, ja. Åh, den forsvinner! Skia forsvant, men det går bra. Oh my god, holy fuck. Åh, han landet ikke på den da, åh, det er kleint. Wee! Ok, ok. Det var mye som skjedde på en gang her. Jeg driter så jævlig de puslebitene! Det er ikke noe bra belønning for det uansett! Ok, men vente. Nei, jeg må ikke det. Go, go, go. Oh, fuck! Hva gjør jeg? Land på den! Takk! Faller den her ned? Nei, du blir du. Du forlater meg ikke, du. Mister plattform, eller Mrs. plattform. Det går bra. Ok, skyt over. Vi skal opp, ja. Og så faller du sammen, det er greit det. Vi har alle våre sammenbrudd i livet. Ingen klandrer deg. Det går bra, det går bra. Full kontroll. Ingenting å være redd for. Veldig bra kommentatorskills det her, altså. Veldig mye lyder, og veldig mye... Veldig mye lyder, ja! Skrik, ah fuck! Nei! Gi meg en liten bounce! Fuck!
Jeg følte at jeg kom langt da, men jeg skulle ikke... Jeg hoppet litt for tidlig, og så prøvde jeg å komme tilbake på plattformen mens jeg forlot meg, og så... Ja. Ok, her må jeg vente. Nå. Åh, det var kanskje litt for tidlig. Åh, nei da! Jo da! Så treffer du ikke bare grabben da! Kunne grabba den kanten, og så kom det opp. Nei da! Æsj. Nei, for tidlig! Ja da, der... jeg vet ikke helt hva jeg er. Jeg tror ikke jeg tenkte der. Jeg skulle til å si hva tenkte jeg med der, men... jeg tror ikke jeg tenkte i det hele tatt. Jeg bare gønna på. Det var ikke så veldig lurt der, for å si det sånn. Pow! Følelse på at det der er for tidlig. Land på den, ja. Og så svever vi. Nei, fuck! Jeg tror ikke jeg hopper! Jeg må ta det litt mer med ro med den hoppinga. Så svever vi inn i her, og så svever vi opp der. Sånn, ja. Driter i de puslebitene. Åh, ikke forlatt meg! Altså, hva skulle jeg gjøre for å komme kjappere til den da? Jeg prøvde å sveve, men det gikk jo ikke, og så... æsj. Det var noe dritt. Nei, og så er det for tidlig! Æsj. Oh fuck. Så bra. Redda meg inn. What? Å, han skulle akkurat til å bli sånn flamme-idiot. That makes sense, I guess. Der ja, nice. Åh, jeg liker ikke den biten her. Gjennom den driten her. Det går bra. Hjerte. I got a hurt. Bap, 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 bap. Jeg liker ikke at de der bare svever opp. Og tror de skal stoppe, og så bare, nei. We will keep on going up. There's nothing you can do to stop us. Okay. Fuck dere spiky shits. Åh. Åh! Åh, jeez! Ah! Nei! Holy fuck! What? Nei! Nei! Hvor er det? Hva er det? Og så er det en til. Åh, der tror jeg... Jeg er litt usikker om jeg bare skulle hoppe der. Jeg skulle ikke bevege meg, tror jeg. Jeg tror jeg egentlig bare skulle stå på plattformen og hoppe. Altså, beveger du deg litt annet, så kommer du enten før eller etter. Kommer det enten før eller etter den rocket-greiene, så du må egentlig bare hoppe. Hvis ikke så går du ikke i fart med... Faen. Hvis ikke så går du ikke i fart med selve rakettplattformen. Og det var nøyaktig det som skjedde. Så det er kult. That is very cool. Men der kom jeg meg mye lenger enn det jeg gjorde i sted. Så forhåpentligvis er det ikke så mye mer enn akkurat det jeg gjorde der. Men jeg har en liten følelse. Det er jo siste levelet, så... Men jeg synes ikke at du skal at det var et eller annet level som vi spilte her som var så vanskelig. Men det var kanskje på... Jeg vet ikke om det er samme levelet. Jeg regner med det er samme levelet på det spillet her som Wii U-versjonen. Men jeg synes ikke at du skal at det var et eller annet level
hvor de spilte av den klassiske Oh Jesus. Spilte av den klassiske Donkey Kong-sangen, Donkey Kong Country-sangen. Og det som var litt kjedelig da, var at når du feilet da, så startet sangen på nytt. Så vi er jo veldig glad i sangen, men det var jævlig irriterende å sitte og høre på den starte på nytt igjen hele tiden. Men det var kanskje bare på et sånt secret level, jeg kan jeg tenke det var et expert level. Det er fullt mulig. Og som sagt, jeg og Ruben spilte det spillet her og fullførte det. Akkurat samme som jeg gjør nå, var fullføre hvert eneste level, fullførte vi på Wii U-versjonen. Det var egentlig veldig, veldig moro. Vi hadde det veldig moro å spille gjennom det spillet her sammen. Og det er som jeg har sagt tidligere i den serien her, at det her er et spill jeg anbefaler folk å spille co-op, hvis de vil. Det er et veldig bra co-op-spill. Du må selvfølgelig like plattformingsspill, da. Hvis ikke du liker det, så kan jeg ikke akkurat anbefale det her, men jeg gjør det da. Og jeg har blitt veldig glad i Donkey Kong Country-spill, siden Donkey Kong Country til Nintendo Wii, som jeg kjøpte på release. Ok, her skal vi bare hoppe, tror jeg. Hopp, der ja. Hopp. Hopp. Oh my now! Ok. Nei, der skal jeg dukke! Ah, der skal jeg plutselig dukke! Jeg svever mere. Det er faen meg mere. Oh Jesus. Men ja, jeg spilte Donkey Kong Country Returns til Nintendo Wii når det kom ut. Og det var veldig moro. Jeg kjøpte ikke Donkey Kong Country Tropical Freeze når det kom ut da, fordi jeg hadde ikke Wii U. Jeg kjøpte ikke Wii U-en med en gang den kom ut. Jeg kjøpte en brukt Nintendo Wii U. Litt på at ikke jeg kjøpte når den kom ut, men jeg husker ikke hva. Jeg gikk vel kanskje heller for en PlayStation 4, jeg husker ikke helt hva jeg gjorde. Hvorfor ikke jeg kjøpte Wii U når den kom ut, egentlig. Men endte opp å kjøpe det senere, en brukt konsol. Som for så vidt funket, men jeg fikk en... det var jo når GameStop fortsatt var der hvor jeg pleide å kjøpe spill på GameStop. Den er jo ikke der nå lenger. Da kjøpte jeg Wii U'en, og jeg fikk den i en pose. Jeg hadde ikke giddet å pakke den inn i en fuckings pappeske for meg engang. Den var bare i en pose. Som de kom med fra bakrommet. Med ledninger og det som skulle til da, bortsett fra den internettledningen, den adapteren som det heter. Den hadde ikke, jeg vet ikke om de ikke hadde fått den på den, kanskje forrige eier ikke hadde kjøpt den, men jeg angrer på at ikke jeg spurte om å kjøpe den, for den sleit jeg virkelig. Jeg har vel ikke en sånn adapter som funker til Wii U'en enda, egentlig. Og nå synes jeg jo rykter om at det er en error som dukker opp når du prøver å koble til, hva faen. Prøver å koble til Wii U'en til nettet, så jeg har ikke lyst til å prøve å gjøre det egentlig i det hele tatt. Akkurat nå så funker Wii U'en min, i hvert fall siste gang jeg, nå har jeg ikke koblet på Wii U'en på en stund da, men det funket siste gang jeg hadde koblet den til i hvert fall. Har planer om å spille litt Wii U-spill på kanalen etter hvert også, men å se når den tid kommer, hvilke spill som blir det første. Ok, da er det greiene her, vi hopper først. Hopper, hopper, hopper. Og så hopper vi opp hvert her, og nå skal vi dukke, dukk, hopp, dukk, dukk, hopp, aaaah, ok, ok, og vi klarte det, vi klarte det. Wow, det tok ikke så mange forsøk heller, så jeg tror jeg kommer til å klippe sammen det her til en video, med lydeffekten. Må vi få med, og igjen, jeg driter i de puslebitene, men folkens, nå har vi fullført hvert eneste level. Det tok ikke for lang tid heller. Jeg var redd for at det kom til å ta jævlig lang tid. Men, det gjorde det ikke. You've unlocked... Ja, stemmer. Åh, det er... Jeg husker at du fikk et belte, men jeg husker ikke av den meldingen her. You've unlocked hard mode. In hard mode, you cannot bring in any items or a buddy. And barrels won't give you a buddy. Also, you have only one heart. Good luck. Og det, vet du hva jeg sier til det? Nå har jeg ikke på noe facecam, men jeg viser fingeren akkurat nå til skjermen og sier fuck you. Ikke sjans i helvete at jeg gjør det igjen. Så, ja. Men, vi fikk... hvorfor er det en sånn... Er det sånn på hvert level? Time attack, hard mode. Du kan spille levelet her på hard mode. Ja, ok. Så hvis vi går tilbake til første verden for eksempel da, så kan vi, men jeg trodde jeg måtte gå fra det. Så jeg måtte gjøre det fra den andre. Nei, her ser dere at jeg har tatt en sånn time attack på bossen. Hvorfor har jeg gjort det, men har jeg det? Ja, der ja, der har jeg, nei det har jeg ikke, what? Jeg tror jeg gjorde det på det første levelet, bare for moros skyld.
Eller kanskje ikke det var på den save-filen her. Vi ser, vi stikker i hvert fall helt tilbake til første levelet, bare for å se. Der har jeg tydeligvis fått alle puslebitene. Ja, men som sagt, du går an. Og så er det en sånn time attack jeg har gjort på den, men jeg vet ikke hvorfor det ikke det står. Men som sagt, hard mode. Jeg spiller med Donkey Kong, jeg vet ikke hvorfor jeg trykte. Jeg gikk inn på det bare for å se hvordan det var. Men, folkens, vi har fullført hvert eneste level i det spillet her nå. Noe som jeg gjorde helt tilbake i... Ja, nå husker jeg ikke når meg og Ruben spilte det greiene her da, men... på Wii U, men jeg lurer på om det var i 20... Ja, nei, jeg tør ikke å si tids... Jeg tør ikke å si år, men... det var veldig moro å spille det spillet her igjen, i hvert fall. Jeg skal bare ta og se sånn kjapt hva... hvordan det fungerer. Her er Donkey Kong, i hvert fall. Hard mode. Jeg vet ikke om du får noen spesiell belønning for å gjøre det greiene her, men hvis du klarer... Nei, jeg vet ikke selv. Så som sagt, du har bare ett liv, du må ikke bli treffet igjen eneste gang. Jeg har ikke lyst til å utsette meg for så mye smerte, så det gidder jeg ikke å gjøre i det hele tatt. Men er det folk? Er det en... Og du kan få tak i kongbokstavene igjen? Ok, nei, vi driter i det. Det skjer ikke at jeg... Det var akkurat det samme jeg sa når jeg spilte med Ruben også, at det gidder vi absolutt ikke å gjøre. I hvert fall så kan hende jeg søker opp belønninga og hører hva det er for noe. Men også nå så kan jeg få tak i alle, med alle de der figurerne tilgjengelig i shoppen. For tidligere så har jeg ikke kunnet få tak i alle sammen. Og derven har jeg kjøpt så mye. Holy fuck. Tidligere så har jeg ikke kunnet kjøpt eller få tak i alle figurerne. Jeg tror ikke du får noen spesiell belønning for det, men som dere ser på extras her, figurines... Så har jeg, jeg mangler en her, jeg vet ikke hvem det er, jeg tror det er en karakter, custom karakter, alt jeg på å si. Her har jeg fått tak i alle. Der mangler jeg en. Her har jeg fått tak i alle. Ok, så det er bare to figurer jeg mangler, og de skal være tilgjengelige nå. Hva som skjer når jeg får tak i de, det vet jeg ikke, men... da var det noe artwork vi hadde fått, ja. Ja, sant. Som sagt, du får ikke noe spesiell belønning for å få tak i alle puslebitene heller, så... Jeg tar og stikker ut, så skal vi se på det nye, kule beltet vi har fått på, på profilen vår nå. Som sagt, hard mode kommer jeg ikke til å spille. Det kan spille bare drittig, og det kommer ikke på kanalen heller. Men som dere ser der, beltet er på profilen. Vi har fullført det spillet her, 98 liv. Jeg synes det spillet her er veldig moro, og jeg kan definitivt igjen anbefale det til dere. Og det her blir den siste Donkey Kong Country Tropical Freeze-videoen på kanalen. Igjen, et spill jeg definitivt anbefaler. Utrolig moro, bra musikk, bra plattforming, bra leveler. Jeg har lyst til å prøve å gå tilbake og spille Donkey Kong Country det første, og spille gjennom det. Men vi får se. Om, jeg har ikke lyst til å sette en dato på det, for jeg vet ikke når det kommer til å bli. Men det husker jeg var mye... Det var litt vanskeligere, hvis jeg husker riktig, Donkey Kong Country... Nintendo Wii, men jeg synes ikke det her er noe lett å se vidt heller. Jeg synes det var tider hvor det var vanskelig, hvor du måtte treffe hoppa perfekt og masse greier. Men det spillet er akkurat en perfekt balanse for meg, synes jeg da, med tanke på vanskelighet da. Og hvis du vil pine deg selv enda mer, så har du hard mode når du fullfører det spillet her, eller fullfører hvert eneste level i det spillet her da. Så ja, veldig kult at vi har fått et belte der i hvert fall, men som sagt... Det her blir den siste Donkey Kong Country Tropical Freeze-videoen på kanalen. Det, som dere ser, jeg har en annen save-fil her, hvor jeg bare spiller litt for moros skyld. For å spille vanlig game, liksom. For det her har jo vært med Funky Mode. Det har vært Funky Mode, for det har jeg ikke spilt tidligere. Og jeg har gjort akkurat det samme som dere ser nå, med belte 100% har jeg gjort på vanlig base game med Donkey Kong og Diddy Kong og alt det greiene der. For mange herrens år siden, holdt jeg på å si. Jeg har jo et bilde som bevis på det på Facebook-siden min, hvis dere ikke tror på meg. Men ja, nå babler jeg. Tusen takk for at dere så på, folkens. Hvis det har vært en serie dere har likt å følge med på, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Vær snill og abonner, folkens, så vi klarer å få den kanalen her litt større. Det synes jeg fortjener også, med over 3000 videoer, og det håper jeg dere er enige i. Og hvis dere abonnerer, nei, først må jeg si også, jeg vet ikke om dere visste det, men det er helt gratis å abonnere på kanalen min. Det koster ikke den eneste krone, så hvorfor ikke bare trykke på den abonneringsknappen hvis ikke dere har gjort det fra før. Og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates.